Hva heter du? Espen Lindberg Sætre. Hvor gammel er du? 11 år. Var det gøy? Å ja, skikkelig gøy. Så fin medalje du har. Var løypa tøff? Ja, skikkelig tøff altså. Men det var litt slitsomt akkurat på slutten. Er du fornøyd? Å ja. Skal du sykle neste år? Nei, da skal jeg til Lillehammer. Hva heter du? Ådne. Hvilken plass kom du på? Første. Gratulerer! Hvordan var det å vinne egentlig? Gøy. Jeg ser du har på deg sykkeldrakt. Trener du ofte, eller? Ja. Har du lyst til å bli proffsyklist? Ja. Hvem er ditt store forbilde da? Edvald. Det er bra. Hva heter du? Solveig. Så fin ansiktsmaling du har. Hva er det du er? En katt. Har du syklet ennå? Nei. Gleder du deg til å sykle da? Jeg skal ikke. Hvorfor ikke det da? Fordi jeg har vært syk. Jeg var syk i går. Åja, men skal du prøve å sykle neste år da? Ja. Satte du på å vinne da, eller? Ja. Hei, hva heter du? Herman. Hvor gammel er du? 7. Gleder du deg til å sykle? Ja. Har du varmet opp? Ja. Hva heter du? Kristoffer Dykorn. Hvor mange år er du? 10 år. Du skal sykle her i dag. Satser du på seier, eller? Har du trent nok da? Jeg tror det. Men du har jo ordentlig sykkelklær og sånn. Er du veldig glad i å sykle? Ja. Jeg liker å sykle. Trener du ofte, eller? Som passe. Nå kommer allerede de første inn. Og så står du inne. Jeg er på tro. Sykler rundt.